Og en daskepinn, daskepinn. Der da, nydelig. Vi er tilbake opp i skyen, folkens, og Evores begynner å ta virkelig, virkelig god form. Men vi har et stort problem. Vi mangler mat, folkens. Så før episoden startet, så må jeg si fra deg om at halve videoen her er uten facecam. Hvorfor? Jeg har ingen meningsanelse. Men i alle fall, det skal ikke gå utover kvaliteten, så kos deg utrolig masse. Og med det så ønsker jeg deg varmt hjertelig velkommen til mitt navn. Mitt navn er Fredrik Norvin. Det er som alltid utrolig, utrolig hyggelig å se deg. Det er over 70% av dere som ikke abonnerer på kanalen, så hvis du allerede ikke har gjort det, husk å abonnere på kanalen. Husk også å legge en stor tommel opp på videoen, ta oss gjøre det med en eneste gang, og husk også å legge en kommentar om hva du synes om denne serien her. Jeg er jo voldsomt glad i at det gror trær, det er jeg virkelig, men fy flate, altså nå har seriøst absolutt alle mine saplings grodd ut ettersom at jeg har stått AFK her i en liten stund, spesielt når jeg gjorde introen min her nå. Jeg har flyttet oppdragstavla fra den plassen her til den plassen her, og gjort den egentlig bare litt mer simplere, litt mer enklere. Det er med det samme, Toksinterøyene, lag stor vetegård, og det er jeg på god gang her nå. Jeg har litt randje, ikke så voldsomt mye, skal vi se, her har faktisk vokset denne vete, og jeg digger jo også at det er dag også. For hvis det er dag, så vil jeg si at denne vetefrøene her nå, den kan vokse fortere, og det digger jeg. Og nå er det jo selvfølgelig regn, og jeg hater regn, virkelig. Her også, mine, har jeg tatt oss å endre et randje, satt opp ladders her, og så stiga. Og så er det en liten gang ned hit til Mina som er her da, og satt om en liten stasjon her også. Her er lavaen, her er gullet, her er alt det. Og that's basically it. Jeg har egentlig gjort å endre på. Men i episoden her skal vi selvfølgelig ta også å bygge et hus, og vi skal sist men ikke minst ta oss komme oss til en ny øy, og jeg har allerede begynt å bare kjørt på egentlig alt jeg kan. Men nå er det regn, det er natt, det er ikke bra i hele tatt. Da får vi bare ta oss og bruke tida våres godt. Vi får ta oss og bruke tida våres effektivt, og så får vi bare ta oss og rydde inn alt av dere trærne her, og så får vi begynne å lage et hus. Ei, glem det. Ha unna. Spring! Ikke her spør. Fy flate. Kødde du det? Altså, det som er greia her er eight red creepers. Ikke i det hele tatt. Men når jeg har så lite som jeg har, og jeg har liksom begrenset plass å bevege meg på, altså det her er det eneste jeg har, så har jeg ikke noe stort ønske om at den her skal eksplodere. Ikke i det hele tatt. Fy flate. Kødde du det? Det er seriøst mitt verste mareritt. Altså, for real liksom. Jeg har ikke lyst i det hele tatt at jeg skal stå og crafte, jeg skal stå og bare organisere tingene mine, og så skal det komme en creeper bak meg eksplorer. Altså virkelig ikke. Her skjer det. Skal du se, jeg skal ta frem daskepinnen min der. Da spåner jeg en 8 menn, spåner jeg en 20 menn 8 menn. Daskepinn! Der da, nydelig. Vi må seriøst, hvis vi får tak i en champion table, så må vi ta og enchant den her til daskepinnen. Det må vi ta og gjøre. Daskepinn! Whoop! Ha det! Snakkes! Det der er faktisk sinnssykt risky. Altså sånn her, sånn helt seriøst, det er faktisk helt sinnssykt risikabelt. Dette er jo seriøst akkurat som å være i Bergen. Dette er forferdelig. Altså det regner, det er natt, det er jævlig. Jeg liker ikke det her, folkens. Jeg liker det der. Her er en creeper, vet du. Skal vi se, vi kan jo egentlig bare gå Rambo liksom og bare prøve. Skal vi se nå, ha daskepinje. Eller så kan jeg, ha daskepinje. Nei, kom tilbake. Bro, kom, ok, fem nå. Fy flate, ass. Jeg er så skillet her, ass. Det er sjukt. Jeg er så skillet. Skal vi se hva er det for noe her, da? Her er kanin. Her er søv. Her er en liten ravin, også. Men hva er det som er i huset her, da? Det var seng, og det er fantastisk. Det var en liten seng her. Det var en kiste her, også. Og det var det. Og det er poteter. Det er saplings. Det er emeralds. Oi. Mashallah, inshallah. Det er faktisk nice. Det er faktisk sinnssykt nice. Oi, hva er herre for noe? Wow. Hva i svarte ser jeg for noe? Det er bare svart. Er det noe, eller er det bare noe som ikke er loadet inn? Jo, det er black concrete. Fy flate, det er mørkt, ass. Ok. Den er grei. Jeg trodde det var noe som ikke er loadet inn, ja. Jappel, what's this? Det er jo faktisk så mørkt, det er helt sjukt. 0000. Jeg vet ikke hva det vil si. Og så begynner det å regne. Er du seriøs? Altså, du kan ikke være seriøs, altså. Og så begynner det å regne igjen. Altså, det blir jo nettopp dag, brorsan. Det blir nettopp dag. Det slutter nettopp å regne. Og så begynner det igjen. Fy flate. Dette er nesten som Brødrene Hagen-serien. Altså, det regner hele tiden. Huset, det skal jo være her. Og det jeg tenker i alle fall nå, er at inngangen har vært veldig mye å si på hvor det er.
Men hvis jeg tar og ser på, i hvert fall på området her, så tenker jeg at jeg vil ha det. Skal vi se nå, hvis jeg tar og så kjører på med den der, 2, 3, og så kjører på med den der, 1, 2, 3. Aha, 1, 2, 3, sånn, 1, 2, 3, og så sånn, 1, 2, 3, there you go. Og da har vi i hvert fall litt avventus. Det vi kan ta også gjøre er jo at hvis det her er inngangen, vi har en fin del her til en liten sånn personlig farm. Vi har en liten del her som vi kan ta også bruke til kanskje et lite togsystem later on. Og så har vi lite, lite område her, kan vi lage en vei som går hit, og så går den ned her, sånn, og så går den bort hit. Eller omvendt at den går kanskje ned hit ettersom at oppholdstabla er her, at den kan gå ned her sånn. Og så kan vi lage farmen her. Det var mye bedre. Så et lite hus er i alle fall slått opp nå, men vi mangler selvfølgelig tak, og jeg ønsker ikke de samme fargene på taket, så derfor skal vi ta også gå over til våres øyn nummer 3, ettersom at, eller vi går over til øyn nummer 2, men det her er da totalen øyn nummer 3, ettersom det startet på den her. Vi gikk over til 1, og vi går over til nummer 2 borti der. For det her er jo våre starterøy, som sagt. Nå er det ikke lenge igjen her. Nå er det ikke lenge igjen før vi rører et eller annet her. Ja, vi har kommet oss godt inn på øya, og da, folkens, da har vi endelig kommet oss opp på øya her. Skal skje noe spennende som lurer her da, om det er noe som er i midten, om det for eksempel er noe her. Vi har noe, ja, ikke sant, her har vi en liten, alright, enda en søv, selvfølgelig. Jeg ønsker veldig gjerne å ta med tøv også, jeg tør faktisk ikke, eller kanskje en båt faktisk, en båt. Her har vi, noe enda mer spennende greier. Vi har busk, vi har to søver, ta med deg. Kan jeg spise en sweet person? Ja, det kan jeg, vet du. Åh, nei, de her som stikker her. Det er jo ikke så veldig bra. Jeg mener i alle fall at det her skal være nok i alle fall til å starte i alle fall litt randje på huset. Det er akkurat det jeg trenger. Jeg trenger å starte litt randje på huset, for det er veldig, veldig greit å få starte litt randje. Så det blir, som dere vet, for de av dere som har fulgt på kanalen min en god stund. Dette er basically et, hva skal jeg si? Altså, jeg tror ikke jeg laget akkurat huset her før, men altså det, jeg vil at det skal være unikt for hver eneste gang selvfølgelig, så det blir noe alltid nytt for dere å se på, så det ikke blir sånn, ja, det er det samme huset du bygde i episoden der, og ditten, datten, jo, hei. Sånn. Og så trenger jeg også noen slaps, men det går helt fint. Jeg tar oss og sparer en og venter i 2 sekunder. There we go. Hopper på andre siden, sånn som det her. Der. Får litt sånn høyde på det. Det ønsker jeg. Jeg skulle ønske at det skulle være sånn fint sånn medieval rustic hus som jeg alltid bygger. Og her i alle fall første gang så tror jeg nok vi har kommet oss til et eller annet. Altså nå skjøter jeg huset fra ovenfor her nå, men nå har vi i alle fall fått tak. Og det er viktig å få i alle fall plass til tak, folkens. Det synes jeg. Så taket er i alle fall på plass, og det er kult. Og så er jeg selvfølgelig litt regnet av gulvet igjen. Og så litt av veggene, vi må ha litt glass, vi må ha litt vinduer, vi må ha litt dørja, vi må ha litt ditten, datten, johei, og så er vi på G. Så da er det en stor glede for meg å vise dere huset som jeg har bygd. Jeg gleder meg masse til å vise dere det, og her er det. Det er lite, men det fungerer, og det blir finere, folkens. Det blir finere. Jeg sverger, jeg lover. Sånn ser det i hvert fall ut akkurat nå. Så her så har vi selvfølgelig første etasjen. Her setter vi opp litt av vinduer, og så kan vi ta og se ut. Her har vi selvfølgelig en stig opp, muligheten til å gå opp til etasje nummer 2. Her kommer også til å da være soveområdet og lite sånn storageområdet, men vi får se på hvordan det kommer til å utforme det. Vi må selvfølgelig også da også slå opp en seng, men hvor senga akkurat skal være, det er litt en huske på, men jeg tenker at akkurat nå kan jeg bare ta og slå den opp ved siden her nå. Så da, folkens, da ønsker jeg å si tusen hjertelig takk for å se på videoen her. Hvis likte den, så gjerne legge en stor tommel opp videoen, ta gjerne også gjør det. Kommenter under i kommentarfeltet hva du synes, abonner på kanalen min hvis du allerede ikke har gjort det. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny episode. Alright, shalabais.